Grupper gir en enkel måte å samarbeide med andre på et prosjekt eller annen felles aktivitet. Organisasjonens grupper muliggjør deling av innhold om et bestemt emne, spesialitet, domene eller tema. Slik som denne Norge Digitalt-gruppen, der man finner innhold som er gjort offentlig av medlemmene i GeoVex-samarbeidet. Det finnes flere muligheter for å få tilgang til innhold i grupper. En måte er å søke opp kart og annet innhold delt av en gruppe. Søk etter aktuelle nøkkelord for å finne relevante grupper og utforsk hva de har delt. Du kan også bidra med innhold til en gruppe dersom gruppen er åpen for nye medlemmer og har akseptert medlemsforespørselen din. For eksempel ser du at gruppen Geodata AS tar imot forespørsler om medlemskap. Her kan du se meldingen om at forespørselen er sendt til gruppens eier. Du får en melding når gruppens eier godtar eller avslår forespørselen din. Når gruppens eier godtar, blir du automatisk lagt til i gruppen, og du kan begynne å dele kart og applikasjoner.